Blow the horn up. Det är näka fullt inne, Olaf. Ja, att det måtte vara så, Olaf. Att det faktiskt plats här. Här ska trappan stanta. Ja. Ja. Men nu ser det gott ut. Ja, helt enkelt. Kan du ha det under noen vinter nu som vi gjør til det? Ja, det ser gott ut. Ja? Selv, ja. Tog jeg uttekta, så må det være gott. Ja. Ja, det ser gott ut nu. Det gjør det. Ja, ja, det er super. Skulle vi få det opp her? Ja. Hatta passa fint. Han sitter vel alla. Ja. Nu ska jag fortsätta sen änta. Ja. Vart är det? Fast du kommer hända väl natt då. Det må vara blom här. Det passer fint. Klokken er 4. Danmark og Grønland er samt om affære under en søvlig fragreying om vedskiftene med til Grønland og Danmark. Kan jeg gratulere skal jeg være fra Sætna Hemsbergia og frem til videre. Jens Turin er redaktør i Grønlandske Kringvarp nu. Det lader sig være en meget større udredning af forholdene med Grønland. Og i kvöld er det i nåt for at regne og sønninge, og måtte måtte være klarere i atter. I den være tjej til Thomas. Ja, nå er det jo. Er du nøkter? Ja, ja. Det er det.